Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video. Denne videoen her skulle egentlig vært ute før jul, men dessverre så har det seg slik at ikke alltid ting kommer til den tiden man håper det kommer. Jeg bestilte en del pakker til Wish, eller fra Wish, som jeg satset på skulle komme før jul, men det gjorde det ikke. Her har vi alt liggende. Dette skal jeg vise til dere nå. Første jeg har kjøpt er store nisseluer, som er meningen å sette på stoler. Det er 6 stykker i pakken. Jeg betalte 60 kroner, om ikke det har helt feil. Sånn ser de ut, så det er jo gigantiske nisseluer som skal være på solryggen. Grunnen til jeg bestilte det jeg viser dere i dag er egentlig rett og slett fordi jeg trodde vi skulle feire jul hos meg. Men det gjorde vi jo ikke. Så likevel, selv om det kom sent, så hadde ikke det noe å si da, siden vi ikke skulle feire jul hos meg. Sånn. 6 sånne nisseluer, for å få litt sånn julestemning. Noe annet jeg bestilt var denne, men jeg, helt ærlig så husker jeg ikke hva jeg har bestilt, for det her kan ikke jeg huske at jeg har bestilt. Hva er dette for noe? Åja, ok! Det hadde faktisk ikke noe med visualen å gjøre, men det her skulle liksom være sånn som rettet opp holdningen i ryggen din, så du fikk strammere holdning i ryggen. Men det lukte billig, for å si det sånn. Det kostet 12 kroner. En annen ting jeg kjøpte var disse her. Det er pepperkaker, bitte små pepperkaker, som du kunne ta på trærne. Jeg er ikke ekte pepperkaker da, men se, det er liksom formet som pepperkaker. Og så skulle du liksom feste det på trærne da. Men jeg hadde faktisk ikke juletre i år, fordi at vi ikke feirer jul her. Og jeg ikke er hjemme i julen, utenom at jeg var en tur hos mamma. 12 kroner tror jeg det kostet. Veldig, veldig søte. Så kanskje vi kan bruke dem neste år. Så kjøpte jeg mini nisseluer. Det er rett og slett å ha bestikk inn i. Du skal bare sette gaffel og kniven ned i luene, liksom. På tallerken, eller ved siden av tallerken, eller sånt. Sånn pynt. Det er 12 stykker i den her. Tror den kostet 20 kroner. Litt usikker. Og så bestilte jeg denne her. Den var så utrolig søt. Det er små klyper som du kan ha bilder på, eller lignende. Og så er det LED-lys, altså du putter inn to batteri der, og så lyser hele greiene opp i hver eneste klype. Siden jeg fikk Polaroid-kamera av Simon til julegave, så tenkte jeg at jeg skulle henge det her oppe på gamingrommet, og så feste bildene i det her da. Så det var utrolig søt. Og det virker som det er grei størrelse på klypen også. Nå har ikke jeg prøvd lyset, men jeg tipper den lyser opp som vanlig lenke. 15 kroner betalte jeg vel for den her. Ja. Her har det gått hardt for seg, for å si det på den måten. Siste pakken er disse lysene her. Det er julenisselys, telys, slike små søte telys. Jeg har ikke prøvd lyset, men de her kan jo brukes nå også da. Men de var utrolig søte, kostet 12 kroner. Selv om de var litt squeezed, det har blitt litt skadet under frakten, men det går helt greit. Det var da alle pakkene jeg hadde nå. Jeg mangler faktisk en gjenstand som jeg vet om, og det er sånne små nisseluer som du kan sette på kanten av glasset, liksom. Altså, du skal gjøre det som en form for pynt. Jeg mangler også en annen gjenstand som jeg bestilte Simon, som jeg ikke har fått. Men det her ble jo i hvert fall en liten kort mini-haul, da. Om ikke annet, og jeg håper dere er fornøyd med det. Så, uansett, tusen hjertelig takk for at du så på denne lille holden her. Jeg smekker gjerne en like hvis du liker slike videoer. Så snakkes vi igjen i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt!